Hei, morgen, god dag, folkens. Dette er Alacho. Hjertelig velkommen til en ny giveaway her på min kanal. Forrige giveaway var et gaming-tastatur. Det er gitt vekk, og vinneren er trukket. Men jeg hviler ikke på laurbærbladene. Laurbærbladene heter det. Og har i dag fått et Tunguska Attitude One headset med stereolyd, 40mm headset, 2,2 meter lang kabel, mini jack. Det er utrolig bra gamingtastatur, absolutt noe jeg selv ville hatt. Men jeg har lov til å gi det vekk fra Digital Impuls. Har du lyst på dette, så er det bare å kommentere under, abonner på kanalen og sjekk ut digitalimpuls.no, folkens. Ha det bra!